Nå skal jeg skru fra hverandre en Optimus Nova. Den er laget sånn at den skal være enkel og grei å skru fra hverandre og fikse på, selv om man er ute i felt. Begynner jeg med selve primusen, skal jeg ta med pumpen litt etterpå. Jeg har dette multiverktøyet som følger med, og med det kan jeg skru på alle skruene på hele primusen. Først jeg tar av det skranken. Så skal jeg ta av denne her reguleringen, for det går an å ta den ut av uten at du tar den av, men det er lettere å ta brenneren ut av selve huset her hvis du tar den av først. Det som jeg gjør da, jeg skrur den ut sånn at den ikke går lenger der, og så skrur jeg denne her løs, og så fortsetter jeg å skru. Denne stangen løsner sånn. På denne stangen så er det to O-ringer. De er viktige at man kontrollerer i O-ringer. Ellers så har du her fremme selve nålen i nåleventilen. Og at den kan, hvis man har skrudd den for hardt til og sånne ting, så kan det være drane og sånn på den. Man kan også være full i kull, det kommer an på hva brennstoff man har brukt. Så kan jeg da ta ut av selve brenneren. Da er det en skrue på undersiden her sånn. Løsner den. Da kan jeg ta ut brenneren igjen. Her er den padden som holder på rødspriten eller på bensin hvis man bruker det, når man får varme. Da tar jeg bare denne av. Her har jeg selve Optimus-brenneren. Det som gjør at denne funker så godt, det er at, at disse fenene her er støpt fast i hele brenneren, sånn at når den brenner, så blir den varmen som kommer på flammen, den blir transportert ned i. Her som grafien går over til å bli gassform. Så jo varmere og jo bedre varmen kan få ned i dette området her, jo renere brenner flammen. Nå skal jeg ta av den her, platen på toppen. Den henger så fast sånn at den ikke så lett skal flyge av gårde hvis du gjør dette ut i felten. Men nå kan jeg ta den av. Så har du da dysen nedi her. Da jeg kan bare ligge ned i sånn, og så tar jeg det opp og heller dette ut i hånden, for inni her er også renset nå. Den har du her, den er magneten inni. Så det er rett og slett en messingbolt med en magnet inni, og så er det en nål på toppen. Dysen, den kan man sjekke om det kan gjerne være kull og sånt inni her, og kan gjøre den ren. Her er selve brenneren. Hvis den har vært mye brukt nå, så ville jeg rett og slett lagt den i white sprit og sånt natten over, og så ville jeg da ha gjort den ren inni. Og så kan man da skylle og vaske hele greia sammen, det kan bli ren og fin. Der har du, kan du si, selve brenneren. Så har du da selve det her stativet som pannene står på.
Då är detta en bra påskruva och det är ju lätt att finna någon som passar på det. Men där är på verktyget en liten sån skruvnyckel här nere. Och den passar faktiskt till de nycklarna till benen så det man kan skruva av och på benen hvis det skulle knipa att det ibland eller lösna och sånt så kan man trekke det till. Nå skal vi sette den sammen igjen, men det omtrent like kjapt og greit å lampe over hverandre. Første gjør da det at jeg tar rensenål her, så ser at den ren og ikke at den kullavleiringen på den. Slipper bare den opp i brenneren. Sånn at den sitter nede i bunnen der av brenneren. Før jeg dysen, slipper den opp på. Så passer jeg på å være veldig forsiktig at ikke jeg ikke skrur dette skjevt ned. Jeg skal ikke bruke makt i det hele tatt når jeg holder på med dette her. Når dysene er kommet nede på plass, så kan jeg ta litt bedre tak og så se til at den sitter over. Så skal jeg sette brenneren på plass igjen, og da er det en flat kant her på brenneren her. En flat kant der, og så er det da en flat kant i hullet her, nede i dette stativet. Og de må da gå mot en annen, så da ser jeg, bare holder jeg den sånn, så ser jeg sånn, ok, nå må den ut gjennom det hullet der. Så setter jeg på den filten. Så skal jeg ta på flammesprederen igjen. Den har tre sånne kroker rundt kanten her. Den ene er litt mer bøyd enn de to andre, og den skal inn i det her fengslefestet her. Sånn, og så tar jeg den ned på. Presser på at begge to entrer liksom sånn, og så presser jeg den ned. Så kan man med nøkkelen her, så kan man vende de litt inn. Sånn at de sitter litt bedre. Sånn at de ikke er slakk i den platen. Da skal jeg ta på denne nåleventilen. Da setter jeg den inn sånn, forsiktig sånn. Så skrur jeg selve nåleventilen inn et stykke først. Og så tar jeg denne mutteren og får den til å entre på. Så skrur jeg nåleventilen helt til den stopper. Så skrur jeg denne her inn, og fester den da med verktøyet. Så er det bare å sette på slangen, være forsiktig her så ikke man får det skjevt på gjengene. At den här rensenålen virker. Då hör man att den går upp och ner lite. Man kan också riska på den och höra att den beveger sig. Så när man har med sig detta verktyget här och primusen så är man i grunden väldigt gott hjulpet. Har man då någon smådeler som man kan få, man kan ha et servicet som man kan ha med seg, så er det omtrent ingenting som kan gjøre at du står fast med primusen.